Alt elektronisk avfall et potensielt miljøproblem. Og derfor har vi i kondomeriet noe som heter miljørabatt. Og det går ut på at hvis du har et gammelt leketøy liggende, som for eksempel disse to, så kan du rett og slett levere det inn til oss, så resirkulerer vi de i elavfall, slik at det blir håndtert på rett måte. Og som takk, så får du 20% på et valgfritt produkt, så kan du for eksempel bytte ut med noe nytt og spennende.